Bjørnen så skrytende. Da er jeg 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 brøler, brøler, blir blir alle i skogen redde. Ingenting, sa løven. Jeg brøler, blir redde. sa løven. Når Når de enda Vås, kyllingen. Det ikke noe. Er jeg nyser, tror hele verden at de vil dø. <laughs> Ja At det er mange som er redde for bjørn, og så er det mange som er enda redde for løven. Og så er det kylling, derimot. Det er en fare for Når, det er fare, når, det er, når en kylling ryser, da, så er det fare for fugleinfluensa som uh, Fugleinfluensainnbrudd, mine. Ja. Det er en bra vits. Det er en bra vits, altså. Fy søren. Det er veldig flott, det. Det er, det er jo mange som er redde for å bli smitta av fugleinfluensa. Men vi, det, er ikke fått noe, det er ikke noe utbrudd på en lang stund, da. Så ingenting å bekymre seg for, da. Dansken skrøt av øh, at de har så store trær i Danmark. <laughs> sånne, 'Sånne bruker vi som tannpikere', skrøt uh, svensken. 'Det er fordi dere er så store i kjeften', sa dorbaden. 'Ærregud, <laughs> hva er de svenskene 'Ja, altså Det er jo er... 'Svensken vet at uh, tannpikene kommer fra trær.' Det trenger små biter til sånne små tannpiker. Og når man gjør noe veldig morsomt. Sier noe veldig morsomt til svenskene. svenskene. <laughs>